Hjertelig velkommen til Carpool med Frydenbrød og Brann. Vent litt, jeg trenger ikke noe manus. Jeg er Tor Pedersen, dette er Makko, Fredrik Pallesen Knudsen. Og med oss har vi to flotte gjester. Kan dere introdusere dere selv? Yes, Niklas Castro. Ruben Kristiansen. Let's go. Jævlig bra, let's go! Let's go! I denne episoden har vi forlånet Digo Volvo XC90 T8 Ultimate Dark. Dark. Ultimate Dark. Ja. Også kjent som Volvos flagship. Den har 7 seter, stort bagasjerom og høyt utstyrsnivå. I tillegg har den Google assistanse og Bowers og Wilkins stereoanlegg. Ai, ai, ai. Oi, da må vi trykke på noe chilenske. Sanger her. P-rocker, E-rocker, D-rocker, Chilens-rocker. Vi gleder oss til å teste ut de 455 hesterkreftene i denne badboyen her. Let's go. Dere er under god trygghet i mine hender, gutter. Sant? Dette har jeg gjort før. Dere trenger ikke være bekymret. Ja, jeg vet ikke om jeg tror på deg, Palle. Oi, det røyk. Jeg er ikke helt sikker på deg, Palle, så... Du kan være så god fin, ja, det forstår jeg. Så jeg er i hvert fall på med hjelm, da. Ja. Får vi se. Trygghet først, det er viktigst. Yes, kjør! Ja. Da kjører vi. Første destinasjon, det er Store Tveit. Nei, første spørsmål til Palle. Ja. Hvor deilig er det å få en ny person i passasjersettet her? Det er jo ikke en ny person, for du har jo vært med tidligere, men en ny programleder er jo... Ny programleder, ja. Altså, vi kan si hva vi vil om Wolfe. Kim? Wolfe. Kim? Men han ble spilt veldig god. Han ble spilt veldig god. Han ble det. Jeg kunne ikke hatt noen bedre ved min side. Nei. Helt enig. Sant? Altså, vi går way back. Way back. Mye lenger enn hva meg og Wolfe gjorde. Så han var jo egentlig bare en... Han var bare heldig som fikk lov til å være med. Med all mye ydmykenhet, så vil jeg si at vi har nesten oppgradert oss i carpoolen. Og på banen. Og du tar plassen hennes begge steder. Det er akkurat det jeg gjør. Right, neste spørsmål til Ruben. Hvor lenge skal du spille fotball egentlig? Si det. En måned til, kanskje. En måned til? Ja, Ruben er jo... Han er jo som en god vin. Blir bedre om årene. Ja. Nei, altså, så lenge det er kjekt. Så lenge Castro er her, så er jeg med. Jeg har jo lyst til å spille med deg til du ikke kan gå med. Ruben på landslaget, jeg sa det. Få jo Stefan Sandberg, jeg melder Stefan! Vi spiller til jeg på landslaget, så legger jeg opp. Ja. Det er ikke så lenge til da. Nei. Til Palle, de la ut på Twitter at du er med igjen. Jeg kan ta akkurat det spørsmålet. Det liker jeg. Bytte programleder. Til Palle. Til Palle. David la ut på Twitter at du var med igjen. La David Vatne ut en tweet om at vi må få en ny sjåfør, så du kun kjenner Malmpris bydel. Har du noen kommentarer til det David driver og sier her? Kjenner du kun til Malmpris? Altså, jeg er jo best på Bergen sentrum. Det er jo ingen tvil om det. Men David, han er en god mann. Jeg pleier. Hva mener du med god mann? Nei, en fin mann. Han pleier å... Ja, sånn utseendemessig eller personlighetmessig? Ja, begge deler. Ja. Men, altså, jeg gir ikke fra meg roret når jeg først har det, for å si det sånn. Ok, Castro, til deg. Hvordan var det å dele garderobe med Sanchez og Tor Vidal for å representere Chile? Nei, det var jo utrolig stort, da. Skal jeg helt ærlig innrømme at jeg var jævlig nervøs. Når jeg skulle reise ned. Svetten rant jo så det visste ikke hva jeg skulle gjøre av meg. Check. Men det var jo som å komme inn i en hvilken som helst garderobe egentlig. Sanchez som var en som tulla og bare lo og hadde det gøy. Og en litt sånn pappa-skikkelse i Claudio Bravo der som var den store lederen. Så nei, det var... Er du showmy av med de ene, eller er det liksom... Nei, altså... No contact. Fikk jeg et par gratulasjoner på bursdagen min der, og... Ai, ai, ai! Men er det litt derfor du har tatt de tatueringene også, fordi at du er liksom bros? Ja, det er liksom... Det er liksom gutt... Nei, det var jo det! Gutt-tatuering. Det er for gutta. Ja, du og Vidar Larsson. Ja, det skjønner jeg. Ok, Ruben. Hva var størst å bli tatt ut til? Landslaget, samelandslaget. Eller futsal-landslaget. Hva skal jeg si da? Ja, jeg vil jo ikke ta disrespect til noen. Liksom, nå er det jo veldig mainstream å bli tatt ut på landslaget da. Du ser jo halve laget der. Ja. Så
så det kanskje... Men det er jo fett å ha vært en del av alt, da. Ja. Ja. Hvor futsal han slaget? Jeg har bare blitt tatt ut. Han stilte ikke opp. Stilte ikke opp. Det var egentlig akkurat det samme på sammenlandslaget. Ta det ut, stilte ikke opp. For dårlig bonus? Hæ? For dårlig bonus? Ja, altså... Nei, det er jo en ære selvfølgelig å representere alle tre landslagene. Håpe på sandfotball... volleyball-landslag også, så jeg har The Magic Force. Spørsmål fra supporterne, Palle. Er du fortsatt like aktiv på Fortnite-fronten? Fortnite-fronten? Ja, det ryktes at du var veldig nær før. Nå har jeg bodd i Haugesund der, og... Det var kun meg selv å tenke på, så... Kjente du det? Vi hadde vært sikkert noen timer med deg sammen nå. Nelme. Hvem som var best av dere da? Du har vært så nær som han var, så var han ikke veldig god. Jeg gjorde det for stemningens skyld. Ja, ja. Jeg var ikke noe god jeg, eller? Det å preike med kompiser. Det er det viktigste. Ja, det er det viktigste, men... Ja. Ja, så hadde jeg ikke så veldig mye annet å gjøre på Haugesund, så det ble fort noen timer med gaming etter... Castro, du vet sikkert hvordan det er. Ja, jeg vet hvordan det er, ass. Det blir noen 7-8 timer gaming når du kommer hjem fra trening. Jeg er der nå. men ja, nei, jeg har ikke... Jeg har lagt Fortnite og gaming på hylle, dessverre. Det mest Hogwarts med deg, Tore, på treningsleiren. Det var kun jeg, det. Da merker jeg at du ikke har spilt på lenge. Du fikk ikke touchet kontrollen engang. Hvem vil dere helst spille på lag med? Bård Finne eller Erling Brøt Haaland? Nei, det er jo enkelt. Easy. Trenger ikke svare på det. Nei. Ingen av dem. Trenger ikke svare. Ingen av dem? Ingen. Aune Hegebø! Aune Hegebø! Så nå skal vi til Fana Golfklubb. Ja, men det har ikke peiling på gode. Du kan jo bruke Google Maps da. Trykk på den knappen der, Pall, og så sier du Fana Golfklubb på rattet. Bare trykk den sånn da. Bare en gang. Fana Golfklubb. Oi. Det er sterkt. Her er jo for en bil. Jeg stiller inn destinasjonen til Fana Golfklubb i Vestre Rå. Ikke alle klubber, ikke alle biler som har det der. Kjærlig klubber heller. Ikke alle klubber. Hvis du spiller på Brann eller Høyre, så er det en sånn her bil. Altså det at jeg ikke vet hvor det er, er det positivt eller negativt? Nei, det er jo negativt. Du skal jo vite på alt i Bergen. Du er kanskje ikke så bergenser som du utgir deg for. Nei, men ikke golf litt sånn... Jeg føler ikke det er helt meg da. Nei, men det 8. fjellet i Bergen burde jo være her. Jeg burde ha kontroll på det. Ja, jeg burde ha aldri vært her. Ja, det er det fint. Tydeligvis på en sånn lite lokalfjell her en plass. Mjøn, gutter! Mjøn! Til publikum. Ny beskyldende meg. Jeg tror jo av og til etter vi har skårt med oss, sånn, var det Palle som skårte? Var det Palle som skårte, eller? Jeg tror det var Bård, jeg. Står han her nå? Ja, det er helt kult. Ja, der er du i verdenstoppen, faktisk. Med å få med publikum. Hvem smisker mest med Hornland? Altså, det er jo en i garderoben som er... daglig inne på kontoret med Hånes. Mm. Og det er jo Rumi Kristiansen. Hva? Jeg vet ikke jeg, altså. Sånn er det å være assistenttrener. Jeg må jo ta ut laget. Det er derfor du spiller så mye. Ja, nei, det er ofte jeg tar ut meg selv. Right. Hvem er deres største fotballidoler? Nei, mitt fotballidol, det har alltid vært Steven Gerrard. Ja, same. Stevie G og Lionel Messi. Ja, Lionel Messi. Stevie G og Lionel Messi. Ja, ikke lov da? Jo, selvfølgelig. Herregud. Da sier jeg Iniesta og Messi. Ja, da vil jeg gå den veien til å si Cristiano Ronaldo. Nei! Nei, buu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 
Ja, siden alltid vært United-fan. Men jeg skal helt ærlig innrømme at jeg har fått en ny en som jeg liksom ser litt opp til også. Det Vinicius, ass, som er... han er klasse. Han er helt vild. Han er fin. Palle, om du ble lurt til tisse på strømgjerdet på hytta? Det min bror. Han skal alltid være tidig og sende inn sånne spørsmål. Ja. Men ja, altså, hvis du synes det er tidig å lure din 5 år yngre bror, som er 8 år gammel, til å pisse på et strømgjerde, så ja, det skjedde. Synes det var tidig, jeg? Høres tidig ut. Fikk han meg til å tisse på strømgjerde, og det sveier noe.
Ruben, vi må oppdatering på syklen med. Har du funnet den etter cupen av helga? Nei. Den er fortsatt. Vi er fortsatt på jakt. Og litt derfor jeg satt meg i bilen i dag. Kunne sjekke området. Oppover i faneområdet. Jeg tror de har sykler oppover her, altså. Jeg tror ikke de driver og stjeler. Bare send meg meldinger på inbox hvis dere har sett den. Hvordan ser den ut? Den er svart. Har barnesete. Giant. Rett inn i DM. Hvis det handler om syke. Ingen andre. Nei, nei. Ingen andre. Nei. Kutt. Ingen andre ting. Ingen andre. Kun sykkelrelaterte ting skal i DM. Nei, nei. Han er fortsatt single. Han er single. Han er wild and free. Men mangler kun sykkelen i livet sitt. Er det noen her som golfer mye, eller? Nei. Jeg har separation én gang i mitt liv. Happy Gilmore. Den filmen har jeg satt. Ja, den er den. Den er en klasse. Og jeg håper vi får sånn her bil. Vi må få bil. Hvis vi skal spille. Nei, altså, ja. Vi skal ikke ha en golfsang mens vi går ut der. Golf is on fire. Golf is on fire. Hey! La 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 la. Det var litt surt, men. Oi, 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 se på det ryggekameraet da. Se på det her da! Se på det her da! Nei. Det er umulig å parkere riktig. Er det lov da å kjøre? Har du ikke lappen? Nei. Skal du ha den sånn hjemme? Ja, skal du ha den sånn hjemme? Selvfølgelig har jeg lappen, Tore P. Vet du det, bro? Han er fra Oslo, bro. Jeg er fra Oslo, bror. Oslo, bror. Er du helt brødskive? Ja, er du brødskive? Ja, her kommer han. Er du helt brødskive, bror? Her kommer vi! Nå håper dere er klar for konferanse. Vi skal spille fem hull. Bruke skuldrene. Flette henne. Sånn. Det er ikke meg, det. Jeg er litt uenig i det forslaget. Om gutter først. Wow. Shit. Den er enkel, Palle. Ja, det er Tore! Vi slår på svart. Oi, shit! Den er god! Den er god! For kort, Tore. Nei, stopp! Ah! Ja, fire slag. Ikke dum. Litt svart. Oi! Nei. Den går rett i den. Nei. Åh! Vær stille nå, hei. Jeg ble tatt på godt plass, jeg. Åh! Ja! Det er bare du kan det, du også. Det er jo ikke ry. Det er så svagt. Det var ikke bra. Ja. Ut i vannet. Oi! Oi, vi snakker da. Pass. Jeg tenker liksom, hvor skal du? Æsj, balle. Hvor golfbanen var en gang? Aldri vært der. Nei, det var skuespill. Ja. Takken liksom. Du er ikke alene med det da. Oh my god. 4, 8, 10, 15. 11. Nei! Etter jeg slo hole in one i stad, så blir det jo bare pluss 1, så da 13. 8. Flaks. Det er de vekk av straffene. Å, Rebba! Du spilte god! Litt sånn som tennis. God balanse. Hendene godt. Og så spil skjeven. Og så spil feil. Det var litt tatt. Å,
helt pallet bare muskler helt på. Du har tapt før du slår. Hvis ikke jeg skår ut og tøtt han. Stilpoeng. Stilpoeng. Og så står du klar. Hva er straffen, Tore? Nei, det var bare at du skulle synge din favorittbrandsang i bilen. Så jeg gleder meg. Og det er først har vi Norge. Norge. Yes. Oi, oi, oi! Kan du slå en ball i en tid? Ja, ja. Jeg ble livet. Men jeg så bare slå 1-2 og så, ah, ok. Nei. Det var langt ut. On the road again. On the road again. On the road again. Dette bør egentlig bare gå kun til Palle og Ruben. Okay. Men hvem på laget ville dere ikke latt date datteren deres? Jeg tror han sitter ved min side her og frem. Nek! Nå spiller du meg ikke god, du skal spille meg god, du. Vi må jo være ærlig. For det første, er du villig til å flytte på deg til Bergen for godt, da? Usikker. Ja, akkurat. Jeg er voldt for å fortsette med på, på ja, laget. Ja, ja, når det kommer til... Da sier, til vi, da sier jeg voldt for. Ja, du må jo begrunne litt, da. Stol ikke på han. Si at det går bra, og så plutselig bare drar han. Sant? Det funker ikke. Nei. Mm. Ok, Ruben. Ja. Hvor mange titler har du? Nei, jeg har jo... Kretsmester gutte 15 i bordtennis. Har du stilt dette spørsmålet selv? Nei. Robba? Nei. Er du helt ærlig? Helt ærlig. Så det kommer jo litt an på hva man teller da. Så jeg vet ikke. Cupen med Brann står selvfølgelig høyest. Håper å vinne mer. Conference. Ligaen. Vi har mange ting vi ikke har klart enda, boys. Så vi må bare trene oss på. Ja, først tar vi Norge. Først tar vi Norge. Så tar vi Chile. Åh, Bergen by! Åh, Bergen by! En ny deli! En ny deli! Åh, Bergen by! En ny deli! Du kan ikke ta den! Og vi har Hansa øl og Dior! Hvorfor kan jeg ikke ta den? Det er jo min favoritt! Det står far favoritten. Nei, men det er ikke min favoritt. Det er du som skal synge, det er ikke vi. Ok. Byen er Bergen, og laget er Brann. Stedet er stadion, så synger alle mann. Heia Brann, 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 Brann. Heia Brann. Ja, ja. Det er godt nok, ikke? Er ikke godkjent? Men det er den mildeste straffen som har vært i den... Ok, nå kommer vi til den spitter nye Frydenbø bilsenter på Kokstad. Kokstad? Kokstad. Det blir offisiell åpning her, 9. september. Og da blir det åpningsfest med masse fine biler og spennende nyheter. Strålende. Takk for oss. Takk for oss. Vi ses jo mest sannsynlig igjen. I'm cooking. Jeg steker. Jeg steker. Jeg vil ha hjelmen din. Tar du bare den? Ja, ja. Helt lille, ja. Det var litt av et beist. Takk skal du ha. Dette er ordentlig. Ja, det er ordentlig bra kvalitet.